raskt intervju. Ja, gratulerer med andreplassen. Takk for det. Hvordan synes du det var å komme på andre og ikke første? Jeg skulle gjerne vært først, men I dag var Jerry klart best, så han vant en fortjent seier. Hvordan var formen din? Nei, det var ganske bra. Jeg gikk en 5 mil I Trondheim forrige helg, og da var jeg veldig sliten, så det var bedre I dag enn det var. Hvordan Birkebeineren I forhold til Vasaloppet? Vasaloppet ganske mye hardere, for det så mye lenger, men det alltid veldig gøy å gå Birkebeineren. Hva synes du løypa var I dag? Det var veldig fine forhold. Det var ikke noe snø og føyke og I spor over fjellet, så det var fine, jevne forhold. Du vil delta til neste år også, eller? Jeg skal nå gå neste år også. Skal det. Da får du prøve på førsteplassen da. Så gjør det.